Bakış. Ha, aferin. Oi, fille! Jeg tror jeg ble vokt i faen. Vi skal kjøre andre veien ned, vet du, for hvordan henger. Tror du skatte? Ja. Med oss her under starten. Vi håper alle vil bli fornøyd med opplegget. Våre 65. Denne bilen er nå enig mot Norges rekord i messingutstyr. Hele her er en såkalt doktorvagen, beregnet for privatpraktiserende leger.
til besøk hos pasientkretsen, som da antageligvis ikke skulle bo så alt for langt unna, helst ikke skulle bli syke om vinteren. Men det er altså en T-Ford fra 1912. Den tilhører også Norsk Teknisk Museum, og kjøres i dag av Tor Stenerud. Det var en 1913-modell, en meget velkjent veteranvogn i Norge, som har tilhørt samme familie siden den var ny, nemlig familien Brandtorp. Nummer 11 er noe helt annet. Det er Kjell Arne Hoel, kjent motorsykkelentusiast fra Hamar, på sin Excelsior fra 1919. Det er jo et glemt motorsykkelmerke i dag, men en Royal Enfield, ensylindret, litt sportslig maskin. Og 14 er en Chevrolet fra 1920, muligens av typen 490. Den ble nemlig oppkalt efter, sannsynligvis er den 490, den ble oppkalt efter sin salgspris i dollar. Chevrolet var jo det merke som til slutt skulle banke ut Ford fra bestsellerplassen i USA og i verden. Startnummer 18, representant for et av de europeiske merkene som bestandig har hatt en ganske sterk stilling på det norske markedet, nemlig en Citroën. I 1923 var det et veldig nytt bilmerke. André Citroën startet ikke sin bilproduksjon før i 1919. Og som tidligere nevnt, så fikk han denne Lecebvre-konstruktøren til å konstruere de første relativt små firesylindrede Citroënene. Ikke noe uvant teknikk her. Det kom først senere i fabrikkens historie. Startnummer 8. Og allerede den gangen hadde vi dette emblemet. Og så gjør vi et sprang tilbake til Europa og til en totalt forskjellig biltype. Italienerne Tore Bugatti begynte å lave biler i det tyske Elsass, og etter krigen ble dette franske biler, og de heter da Bugatti, og de har fått seg et helt spesielt rykte. Ventiler, nok så mye hestekrefter, gjør meget lett da han begynte. Det var en helt annerledes bil enn de amerikanske bruksbilene. Og hva vi skal si om denne, startnummer 23, den er jo også annerledes enn amerikanske bruksbiler, men den tar jo langt på vei sikt. Startnummer 27, atter noe helt annet, tilbake til Europa, tilbake til England, hvor den gamle fabrikken Wolseley, som nå ikke lenger finnes, hverken som fabrikk eller merke, på 1950-tallet laget disse halvmoderne bjellene med nok så mye motor. Sekarl Kai Brønnløkken fra Lismarka, med en 1941-modell Norton, et av disse. Han skulle ta seg den siden av bilhistorien, i den grad den har nedfelt seg i Norge. Start nummer 4 av krigen, og ble da den bestselleren vi alle kjenner til. Legg merke til det delte bakvinduet som de hadde i hvert fall i 1952 og en kort stund etterpå. Det teknisk er altså kubelvagen som kjører først og sedangen etterpå veldig like. Ikke nok ikke helt like, det er forskjell for eksempel i bakaksen. Denne lille Morrison blir noe helt annet igjen, den er naturligvis da en Morrison Y. Det er Kjell Olav Laugerud fra Førde i Morris varebil. I Amerika bygget man større biler. Start nummer 60 er en av de rareste bilene som deltar her i dag. Den tilhører Rolf Matrup fra Gråtun i Østfold, og er en Mercedes-Benz fra 1935. Typebetegnelsen er 130 H. Og man kan vel kanskje si at den er en slags forløper for folkevognen. Den har en motor plassert i hekken, og den har svingaksel bak, og den har et cabrio-korps karosseri
som heller ikke er fremmed for folk. Men den motoren her, den sitter veldig langt bak og sitter veldig høyt, og den er full av støpjern og grå, som hadde da vesentlig større motor og var noe omkonstruert. Men så var det slutt med hekkmotorbiler derfra. Men andre fortsatte jo, først og fremst folkevognen. Også Fiat laget hekkmotorbiler etter krigen, men den Fiaten vi skal se nå på. Og da Opel hadde laget sin Kadett, så kommer den nå løpende efter og laget denne Juva Kater. Men det er bare utseendemessig, den ligger så nær Opel. Jeg har kikket nærmere på den. Teknikken er ikke Opel, den er selvstendig. Det er en kjempestor amerikaner. En Chandler. Og den korrekte herren bak rattet i riktige klær er ingen annen enn bilens eier. Han eier flere biler også. Det har noe med Lillehammer kjøretøyhistorien å gjøre. Det er Ragnar Andresen junior. Det var svært så mye firedørs avfordrer her i dag. Det pleier å være mest todørs. Det kunne nesten vært en Buick det her. Det er Bård Hole fra Stranda, men det er noe Pontiac kan kjøre. Et annet merke i GM-familien, prismessig noe under Buick, og aldri noe toppventilmotor på Pontiac. Startnummer 98 er en Indian fra 1947, firehjulter. Fantastisk kjøretøy, denne lille her. For å ha kontraster så får vi da Jan Edvardsen fra Våler i en Buick startnummer 108. Det er Fred Andersen fra Moss i 1948 modell Packard. Vi snakket om BMW som bygget biler i langt øst i... Ja, det er sånn, ja. Takk nok. Er du klar? Ja. Har du sett i myndighet igjen? Ja. Yeah.